Hallo. God morgen og hjertelig velkommen til Lillestrøm og høringsseminar om generell del av nasjonale plan for høyere yrkesfaglig utdanning. Velkommen til dere som sitter i salen og velkommen til dere som da følger med på streaminga. Håper det veldig mange rundt omkring i Norge som følger oss i løpet av de timene som vi skal være her i dag. Mitt navn er Sture Flåten og er nestleder i Nasjonalt fagskoleråd som da står som arrangør av dette høringsseminaret. Vi har en dag i dag der vi skal se litt nærmere og få litt innspill på det som er utarbeidet som forslag til den generelle delen. Dette er jo planer som så absolutt er moden for en revisjon. Vi har gjennom flere år nå sagt at disse planene, både generell overordnet del og de øvrige nasjonale fagplanene, burde revideres. Vi startet i fjor en dialog med Kunnskapsdepartementet om å få midler til å finansiere det her, og fikk da 800 000 for å finansiere den generelle delen, som vi startet på i oktober, og som skal være ferdig da ved utløp av mars i år. Så har vi også da fått og søkt kåret og fått gehør for å revidere stort sett alle nasjonale planene i løpet av en treårsperiode. Så vi har fått altså 4 millioner nå for 2020, der vi skal revidere 17 planer. Så både innenfor helse og innenfor tekniske fag. Og vi er i ferd nå med å sette sammen arbeidsgruppe for å få startet opp, og planer at vi skal starte opp da med startsamling nå i mars, og et arbeid da som skal være ferdig da i løpet av inneværende år, eller si 1. desember, det vi har satt som limit for det da. Så vil vi da fortsette i 2021 og 2022 med å revidere resterende planer. Så vi håper at vi får da et planverk som da er i tråd med ny fagskolelov, nye forskrifter som er kommet, etterspørselen og krav fra arbeids- og næringsliv, sånn at vi da har en utdanning som da tilfredsstiller kravene til de som vi da utdanner folk til. Vi har i dag et program som, der vi skal få litt innledning fra de lederne av de arbeidsgruppen. Og så skal vi da kunne få en del spørsmål fra salen her. De av dere som har innspill vil da få en mikrofon så dere kan stille spørsmål ned. Og for dere som da er med på streaming, så er det da en e-postadresse her, fagskoleradet, alfakrøll.diku.no, der dere kan sende inn spørsmål og kommentarer til det som blir lagt fram her. Som sagt, dette er et innspillsseminar, der jeg håper at mange har innspill på de forslagene vi har. Vi startet ut med to arbeidsgrupper, en for helse og en for tekniske fag, og som har etter hvert tilnærmet seg hverandre og kanskje landet på et felles forslag. Og i tillegg til det så har vi da de maritime fagene som også vil inkludere en del overordnet delen i sitt planverk. Så vi ser for oss at vi får en generell overordnet del som da er sammenfallende for alle de offentlige fagskolene og for så vidt også den private delen. Så med det så vil jeg ønske dere hjertelig velkommen og gi ordet da til lederne for de arbeidsgruppen. Vær så god da. Dere skal få presentere dere selv. Skal vi stå på siden? Kan vi se sånn? Ja, skal vi presentere oss? Ja. Vil du begynne, Jofrid? Ja, god morgen alle sammen. Hyggelig å være her. Det her er Jofrid Klæbo, og jeg er leder for arbeidsgruppen for tekniske fag. Jeg heter Hilde Eide Tørring, og jeg er leder for arbeidsgruppa for helse- og oppvekstfag. Men vi har jo, som Sture sier, vi har jo ganske fort skjønte vi at vi måtte samarbeide tett. Ja, og det har vi gjort. Ja. Men vi har jo ikke vært alene, så vi vil gjerne ha opp de andre også. Dere må komme opp.
Ja, kanskje dere vil, det her er deler av arbeidsgruppa, og kanskje dere vil presentere dere selv? Jeg har ikke mikrofon, kanskje. Nei. Da må de ta denne. Ja. Jeg heter Kaja Brekken og kommer fra Medløren. Det er Harald Jørgensen, fagskole i Hordaland. Thea Tuset fra Organisasjonen for norske fagskolestudenter. Ja, og tusen takk. Og det har vært noen flere med, blant annet lederen for fagskolestudentene, Viktor, og to fra næringslivet. Og her ser dere oversikten over alle som har vært med. De representerer jo både offentlige og private fagskoler og arbeidslivet. Og de, på fagskolesektoren så er det innenfor helse, oppvekst og tekniske fag vårt mandat lå da. Så de som står her oppe er Kaja, som var presentert til seg, og Harald. Og Viktor kommer kanskje senere, Viktor Jensen, Thea var her oppe, og Arvid og Svein Harald kommer kanskje senere også. Og så har vi Hilde og Jofrid her. Skal vi se litt på bakgrunnen for at vi står her? Og bakgrunnen er altså behovet for å oppgradere eksisterende nasjonale planer innenfor fagskolesektoren. Det var på høy tid. Ikke minst på grunn av endret kompetansebehov i arbeidslivet, så var det også kommet ny lov om høyere yrkesfaglig utdanning og med tilhørende forskrifter. Så det er skikkelig behov for oppgradering. Heldigvis så har Kunnskapsdepartementet bevilget midler til dette arbeidet. Så sånn er det at vi hadde muligheten for å sette i gang, og her står vi. Vi ble spurt, vi er jo veldig glad for at vi ble spurt, men vi er veldig opptatt av hele veien at vi gjør dette på vegne av dere andre. Og vi fikk innspill ved første runde, da fikk vi en 7 grundige innspill, dokumenter som vi har jobbet videre med, og så er vi nå glad for å ha så mange her på høringsseminaret, og kanskje enda flere der ute. Vi fikk et mandat som vi skulle jobbe for, og det var å revidere den generelle delen, både for tekniske fag og for helse- og oppvekstfag. Jeg husker første møte, da så vi på innholdstegnelsen på den gamle, og tenkte at det, ja, noen små endringer, så er vi vel der. Men vi skjønte fort at det her måtte vi tenke helt nytt. Og da var det veldig fint at vi var både fra fagskolesektoren, og at vi, at vi hadde representanter fra arbeidslivet og studentene med oss. Det var vel bare etter første møte at vi bestemte at her slår vi oss sammen. Vi fikk i mandatet en oppgave at dette dokumentet skulle utgjøre en nasjonal standard, og det har vi jo kanskje diskutert mye ettertid. I hvilken grad kan vi pålegge at det skal være en standard? Vi har også fått innspill fra NOKUT, som er veldig tydelig på at dette kan være veiledende, men ikke retningsgivende. Men vi vil gjerne ha innspill fra dere på nettopp det. Så har vi, som Sture sa, vi begynte i oktober, og vi skal være ferdig 31. mars. Men vi har hatt en god plan, så det går etter planen. Og vi har en sånn milepælsplan som jeg skal vise dere etterpå. Og vi har også hatt tett kontakt med Fagskolerådet, hvis det har vært noe vi har lurt på, og vi har hatt veldig god hjelp av DIKU, Direktoratet for internasjonalisering og kvalitet i høyere utdanning. Målet var at dette skulle bli et godt arbeidsverktøy, både for fagskoler og for arbeidsliv. Her tenker jeg at det handler også om de fagspesifikke planene som skal utarbeides videre, sånn at de blir kanskje i enda større grad et sånn konkret arbeidsverktøy.
Vi har hele tiden vært opptatt av at det skal legges til rette for lokal tilpasning, for det er jo kanskje noe av fagskolens egenart at vi har lov å være litt forskjellig. Og at man skal ha muligheter for å variere litt. Men prøve å finne ut hva er det vi kan enes om? Hvor er vi like? Og vi ønsker jo at fagskoleutdanninger skal være praksisnære, yrkesrettet, og at de skal være relevante for den kompetansen som trengs, og av høy faglig kvalitet. Og vi skal da gjøre studentene både forberedt på arbeidslivet, men også gjøre de enda bedre i de jobbene de allerede har. Dette var fremdriftsplanen som vi fikk egentlig presentert. At vi startet opp da i oktober, og vi har da hatt noen samlinger der vi har jobbet i 2 dager. Da har vi vært her, stort sett. Og vi hadde da en innspillsrunde som gikk fra november til i begynnelsen av januar. Så det er korte frister, ikke bare for oss, men også for de som skal gi innspill. Så hadde vi en samling her for 14 dager siden, og forberedte da det vi sendte ut på høring. Vi har også jobbet sammen utenom samlingene, og da er det veldig godt å ha nettet, så vi har fått gode samarbeidsmøter der, da vi er fra ulike kanter av landet. Så vi da her i dag på høringsseminar, og det har vi sett veldig frem mot, og vært veldig spent på hva vi kan få høre av dere i dag. Og så skal vi da jobbe videre når høringsrunden er avsluttet, for å på en måte få inn de siste endringene, innspillene, justeringene. Så målet da at planene skal vedtas i de nasjonale fagrådene da i april. Jeg regner med at alle dere har lest gjennom dokumentet, og kanskje også gjort noen tanker rundt det, kanskje stilt noen spørsmål, og det synes vi er veldig bra. For vi synes det har vært krevende å være 8 stykker som skal sitte og lage et så viktig grunnlag for så mange. Innledningsvis så har vi sier vi litt om hva formålet med denne generelle delen er, og litt hva den inneholder. Videre så tar vi for oss formålet med høyere yrkesfaglig utdanning. Da det er jo også nedfelt i lov, så det er vel ganske kjent for dere. Vi har vært veldig opptatt av at vi ønsker ikke at dette skal være et dokument som gjengir lovverket, for lovverket har vi et annet sted. Sånn at, og vi ønsker også å lage et dokument som kan vare en stund, ikke for all fremtid, men i hvert fall for en stund. Vi er opptatt av hva er verdigrunnlaget i fagskolen. Og vi har jo mange forskjellige virksomheter og mange forskjellige typer utdanninger, og det vil nok variere litt hva man legger vekt på. Men vi har prøvd å tenke, hva er det vi kan enes om? Og da har vi sett på dette med inkludering, demokrati. Vi har sett på dette med refleksjon, kritisk tenkning, etisk bevissthet, bærekraftig utvikling. Men her vil vi også gjerne ha innspill fra dere. Er det noe mer vi bør ha med? Eller blir det vi har med ikke riktig eller for detaljert? Fra vi startet opp, vi er jo en sammensatt gruppe, både fra fagskolen, fra arbeidslivet og fra studentene. Og det har vært veldig viktig for oss å lage et dokument som det også fremkommer tydelig. At samarbeidet mellom fagskole, arbeidsliv og studentene er helt sentralt. Vi har også prøvd å illustrere det med en figur, der på en måte fagskolen den bæres av arbeidslivet og studentene, og faller en av de bort, eller man ikke har det samarbeidet man ønsker, så mister også fagskolen noe av sin posisjon eller kvalitet. Under samarbeid med arbeidslivet så har vi
har vi skrevet litt sånn overordnet, og så har vi også kommet med noen konkrete arenaer der man kan samarbeide. Her vil vi også gjerne ha innspill. Er det flere konkrete arenaer man kan ta med, eller blir det for detaljert sånn som det står? Samarbeid med studentene, da var det spesielt viktig å få fram viktigheten av studentdemokrati i praksis, altså at det ikke bare er på papiret, men at det også fungerer i praksis. Og studentene har kommet med veldig gode innspill hele veien, så det har vært flott å ha de med. Så måtte vi jo skrive litt om oss selv også. Og forløpig er det bare en side. Kanskje skal det bli mer. Men her er vi jo kanskje, tenker at her kan vi få mange gode innspill på hva er det som kjennetegner fagskolen faglig og pedagogisk. Vi har snakket litt om voksenpedagogikk. Vi har snakket litt om vurdering. Praksis. Det gjelder jo ikke for alle utdanningene. Så vi vil gjerne ha mer her hvis det tenker at det er mer som bør være med. Og vi har også hele tiden jobbet for at ikke dette skal bli et alt for langt dokument. Så vi er egentlig ganske fornøyde med å kunne presentere et dokument på bare 10 sider. Er det noe mer du tenkte på, Jofrid? Ja, det samarbeid med arbeidslivet. Der har vi jobbet godt, men utfordringen er å få til den dynamikken som vi som begge parter, både alle tre, både studentene og skolen og arbeidslivet, ønsker da. Og som blir karakteristisk for fagskolen. Så vi har hatt god dialog med de to fra arbeidslivet om dette her. Så det er veldig fint om vi kan få innspill. Noe av utfordringen er hvor forpliktende skal det være for arbeidslivet og for skolen. Kan det også være på et mer uforpliktende plan? For det er sånn har jo mange fagskoler det. Så det er litt viktig. Og så har vi jo laget en ordliste, men den vil vi også gjerne ha innspill på, for den er ikke ferdig for langt nær. På innspillsrunden så sendte vi ut en begrepsliste, og den tenker vi at vi fikk gode tilbakemeldinger på at det kan være nyttig, men samtidig så krever det et ganske stort arbeid å finne ut hvilke begreper skal være med, og hvilke forklaringer skal da høre med. Så vi skal jobbe videre med den nå, mens resten av dokumentet er på høring, og så er planen å sende den videre til de fagspesifikke gruppene, sånn at de kan også legge til begreper som blir aktuelt inn i de planene. Så den vil nok komme på høring da etter hvert. Er det noen umiddelbare spørsmål til det vi forteller? Nei. Nå fikk vi også studentrepresentanten inn her, Viktor Jensen og Arvid Ellingsen fra LO. Så det var veldig fint at de også kan være med oss resten av dagen. Da tror jeg vi sier takk så langt. Da åpner vi for innspill her fra salen. Dersom noen som har noen umiddelbare kommentarer, så har det vært kjekt å få det. Der var det tyst. Er det noen kommet noen fra, vi har ikke fått noen fra eksterne heller? Nei. Jeg går ut for at dere har litt noen kommentarer fra... Vi har jo hatt en styringsgruppe bestående av ledere av Nasjonal Fagskoleråd, undertegnede, samt de lederne av de nasjonale fagrådene, både innenfor tekniske fag, maritime fag og helsefag. Og der Diku har bistått oss som sekretariat. Jeg vet ikke om det er noen av dere som har... interessert å si noen ting om utifra de nasjonale fagrådene. Kommer du med noen innspill her? Det var det ikke. Da
Det kan jo bli litt tungt her hvis ingen har kommentarer. Går det ut fra at dere har noen kommentarer til, til det som er sendt ut av, av gruppa, arbeidsgruppa? Er det ønskelig at man får, da en, får det opp på skjerm, så kan dere kommentere. Flott, da får dere en liten kommentar fra Randi Soli fra Kompetanse Norge. Ja, altså vi holder på å lage høringssvar da, på dette, og det er ikke diskutert hos oss. Jeg har lest utkastet veldig grundig. Og det er mange ting jeg kunne tenkt meg å si, men det er tre ting som jeg tenker når det gjelder sånne spørsmål, hva mangler, for eksempel. Så trekker dere fram i den generelle delen betydning, altså fagskolens betydning i det livslange læringsløpet. Og da er det tre ting jeg savner i forhold til det. Og jeg kan si mer om det hvis dere vil det, men det er spesielt det der med realkompetansevurdering. Dere sier at, dere skal, at undervisningen skal bygge på studentenes kompetanse. Det er viktig å legge til rette for det. Men fordi at mange har mye kompetanse med seg inn. Men det er også viktig å huske på at veldig mange av studentene har rett og slett erfaring som kan føre til fritak i undervisningen, eller fra undervisning. Og i et livslangt perspektiv der man sånn, hva skal si, skal komme til å gå inn og ut av opplæring hele tiden, så blir realkompetansevurdering og fritak sannsynligvis viktigere og viktigere. Og jeg vet jo ikke hvor dette skulle stå, men jeg tenker det er et viktig perspektiv å ha med seg. Det andre som jeg tenkte, det handler også om tilrettelegging. Og jeg tenker også at for å kunne tilrettelegge for deltakelse i forbindelse med jobb, så er det viktig å ha dette fleksible perspektivet sterkere trukket fram utifra min lesing da. Og det tredje som jeg tenker, det er at vi har hørt da fra, jeg jobber også med bransjeprogrammet da, og i den forbindelse så har vi hørt at studenter i fagskoleopplæringen har svake studietekniske, hva jeg skal si, altså ferdigheter og studieteknikk. Sånn at jeg, fra mitt perspektiv skulle jeg ønske den sa også noe om betydningen av å vektlegge studieteknikk. Det vet jeg ikke om gjøres i planene i det hele tatt, i de, altså i de mer konkrete planene. Men det, det har vært snakk om å utvikle forkurs for eksempel i studieteknikk. Men man kan jo også bygge inn studieteknikk i selve utdanningen. Sånn at det er de tre perspektivene som jeg tenker liksom fra mitt ståsted det kunne vært interessant at den generelle delen tok med, altså realkompetansevurdering, fleksibel tilrettelegging og studieteknikk. Flott. Gode innspill, Randi. Jeg regner med at de merker seg det, gruppa. Andre innspill? Kommentarer? Vil dere dra igjennom kanskje litt på, dere som er arbeidsgruppeledere, ta og dra litt igjennom det som, hvis vi får det opp da, så kapittel for kapittel, kanskje litt lettere for folk å kommentere det. Ja, ta gjerne det også, ja. Da tror jeg dere kommer, ja, dere kommer litt fram igjen her da. Da må du bare rulle nedover. Klarer du det? En til. Ja, det var fint. For at det, titlen fikk jeg ikke sagt noe om i sted. For det har vi også snakket mye om. Hva skal dette hete? Før så het det vel nasjonal plan generell del. Og så generell del, det er på en måte et begrep som jeg tenker mange i fagskolesektoren har et forhold til. Samtidig så har vi også diskutert ja, ordet plan. Det har vi også fått litt innsikt på at kanskje det er litt gammeldags. Så har vi vært inne på retningslinjer, men så får vi beskjed fra NOKUT at nei, det kan ikke være retningslinjer. Men kanskje det kan være en veileder. Ja, ja for tanken var at det skulle ikke være for strengt. Ja. Så dette er to forslag vi har kommet med, men jeg vet ikke, er det noen som
har enten noen formening om et av de to, eller som har et annet godt forslag. Den er veiledende. Det den skal være, da. Men å få riktig og rett klingende navn. I forhold til fagfornyelsen i forhold til grunnskole og videregående, så heter det overordnet del. Så det var også et navn vi har vært inne på. Det er ikke farlig. Ja, vi får det veldig. Vi får vel innspill etter hvert, da. Men dere som skal skrive et høringssvar, ta gjerne også og skriv noe om dette også. Og kom gjerne med et annet forslag, hvis det er noe bedre. Det måtte være to titler, og vi synes det var veldig demokratisk. Så det kom gjerne med flere. Også, du nevnte jo også dette med maritim utdanning, at vi håper jo også at de vil være med, at vi kan få deres navn opp her. Ja, nei. Kanskje noen der ute har et godt forslag som de må skrive ned til oss. Da kan du ta til neste side. Det er innholdsfortegnelsen. Den gikk jeg på en måte litt gjennom i stad. Ja. Så, ja. Neste. Det er den tredelingen, hvis vi skal si noe om den. Ja, det kommer det neste. Ja. En innledning. Vi prøvde her å si litt om viktigheten, altså hva dette skal brukes til, og litt om oppbyggingen. Så det, ettersom dokumentet endrer seg, så endrer jo den seg også litt. Ja, fint. Ta noen mikrofon. Fra NKI, fagskole. Nå skjønner jeg jo at jeg har et spørsmål i forhold til titelen, for at den er jo egentlig, når det står nasjonal overordnet plan, eller, så kan man jo tenke at det gjelder for alle typer fagskoleutdanninger. Mm-hmm. Så lurer jeg litt på, hva er, hvis man først skal lage en overordnet plan, for eksempel verdi med grunnlag og sånn, hva er poenget med at det skal bare gjelde for teknisk og helse- og oppvekstfag? Hvorfor tar man ikke fagskoler under rett? Å lage en overordnet, for jeg synes jo prinsippet med en sånn overordnet læringsplan er bra. Nå er jo mandatet vårt gikk var i forhold til helse- og oppvekstfag og tekniske fag, at man så kanskje at behovet var størst der. Maritim utdanning har ikke en overordnet eller en generell del, de har fagspesifikke planer. Så, men de har vært, hun som er leder, er det Anne Sjøvold hun heter? Alf, ja, der er du, ja. Ja. Så deg har jeg ikke snakket med, men Anne var hos oss og fortalte litt om hvordan de har jobbet med de fagspesifikke planene innen maritim utdanning. Men det blir veldig spennende å høre hva du tenker i forhold til om dette kan gjelde også for dere. Men mandatet var de to, helse og teknisk. Og sånn i forhold til prosentvis, da, så er det på en måte disse tre, altså helse og oppvekst, tekniske fag, og maritim utdanning som utgjør den største andelen. Men det er jo også mer sånne grønne fag og kunstneriske fag. Men foreløpig så har jeg på en måte at kanskje var lettere å se likheter da, mellom disse utdanningene. Ja. Vi håper at det kan gjelde for alle. Det kan passe alle. Fint, noen hender. Du var bakerst her, ja. Hei, jeg sitter i fagråd for grønne utdanninger og jobber med landbruksfag. Og det er litt interessant å høre. Jeg vet jo at dette egentlig ikke gjelder for oss, men samtidig så er det akkurat det var veldig bra poeng som ble tatt opp her. Vi jobber jo med den tanken vi også, å se på helheten i det man gjør. Og dette henger jo litt sammen med fagfornyelsen i skoleverket generelt. Og jeg tenker jo også at når det da både er bærekraftig utvikling og tekniske fag, altså det er mange ting som er relevante for oss, så vi lurer veldig på om vi skal sende høringssvar eller ikke, fordi jeg tenker at dette gjelder like mye for alle fagretninger. Og da er det litt synd at det bare er helse og teknisk som er nå, men jeg hører jo hva du sier i forhold til prosessen. Men kanskje du kan si litt om hva som er tenkt videre. La oss si man skal jobbe videre med dette, da. Skal man da lage en ny generell del som også favner de andre? Eller er det nå vi må komme med alle de innspillene?
Vet ikke om kanskje Sture vil svare på det. Hei, jeg heter Lise Færvåg fra Norsk Sykepleierforbund. Og vi vil gjerne følge med på denne prosessen, for det synes vi er viktig. Men jeg stusser litt, for dere har et utkast der på 10 sider. Det jeg har funnet via den lenken jeg fikk invitasjonen, der er det 19 sider. Så jeg kjenner ikke igjen dokumentet som dere legger frem. Du har nok sett da på den, etter det som var i forhold til den første innspillsrunden. Ja, det bør du få da. Men inne på, for inne på Diku sine sider, der ligger den siste. Så har du, den du har, er det, den med, er det begrepet på slutten? Ja, ja, vi har kommet lenger enn det, heldigvis. Så det var før jul. Så nå, det er det, ja. Men da tenker jeg, nå jobber de på spreng bak her for å fikse opp i det. Da bra det ble oppklart. Veldig bra. Er det det som er utkastet generelt det? Ja, det mener jeg det er, ja. Inne på Diku under Nasjonal Fagskoleråd. Ja. Mm. Får du opp det samme? Du vet, mens dere leter litt der, så en liten kommentar. God innspill fra både foran her og bak de grønne. Og vi, da vi startet arbeidet med fra Nasjonal Fagskolerådets side, så var det med utgangspunkt i det som vi har av planverk. Den generelle delen det har jo vært spesifikk for henholdsvis helse og tekniske fag. Derfor startet vi med det. Samtidig så har vi jo i den dialogen med KD også sagt at de grønne fagene, som da også har et nasjonalt fagråd, skal utarbeide planverk. Og det å få på plass en generell del som omfatter all høyere yrkesfaglig utdanning, tror jeg må være i målsetting. Den er jo rimelig sånn, rund de formuleringene som står der, og tror jeg vil favne alle. Men det kan være greit for de som nå jobber med det her, å påse at det er ikke noe som ekskluderer noen. At man da har en generell overordnet del for høyere yrkesfaglig utdanning, uten å spesifisere at det er for tekniske fag eller helsefag og så videre, så kan alle bruke den. Så jeg tror at det er veldig greit å gjøre det, og så får man da den splittningen når man går på de fagplanene, de generelle fagplanene som skal utarbeide. Så jeg vet jo at dere også skal utarbeide noen fagplaner innenfor de grønne fagene. Og ellers er det jo sånn at også de private bruker jo fagplaner som er utarbeidet. Og de sitter jo også da i de nasjonale fagrådene, representanter fra de private. Og Nasjonal Fagskoleråd representerer jo både de offentlige og private fagskoletilbydere. Så jeg tror at det er et godt innspill. Vi prøver å få til en overordnet del, en generell del, som omfatter all høyere yrkesfaglig utdanning. Kanskje si til de som bare hadde tilgang til det første utkastet, at grunnprinsippene i det siste er de samme. Vi har bare forenklet en god del, og så byttet om på en del paragrafer. Fått litt bedre system og litt mer oversikt. Så den skal være lettere tilgjengelig. Mm. Jeg vet ikke om de fra Diku vil dere si noe om, er det noe som trengs å oppklares? Ja, på den nettsiden som var lenket til, så lå der to dokument. Både dette siste og det forrige. Mm. Så det har nok gjerne ikke vært helt tydelig hvilket som var det siste. Men det ligger altså på nettsiden. Dette som gjelder også. Nå er den lenken til det forrige dokumentet fjernet. Så nå skal det være helt sikkert. Så bra. Så påse når dere sender høringssvar at dere har sett den siste. Ja, med to titler. To titler på forsiden er vel kanskje kjennetegnet. Ja. Ja. Kanskje du kan ta en fram? Ja, det er ikke mulig å få det større, da, så dessverre. Nei, men det er mest bare for å ha overskrift nå. I forhold til formålet her, kjenner dere dere igjen her? Gå
videre, ja. Kanskje. Da kan du ta neste. Vi hadde ikke du så trøkket. Da er vi over på verdigrunnlag, og her har vi jo diskutert ganske mye. Hvor detaljert skal vi her bli? I forhold til fagfornyelsen for videregående opplæring, den overordnede delen der, så er det jo tydeligere enn her. Der er det liksom, ja, jeg vet ikke hvor mange punkter da, men, det, men vi synes det var litt vanskelig å være like hva skal jeg si, overordnet. Mm. Ja, vi hadde mye diskusjon rundt verdigrunnlag, og vi er veldig spennende på innspillene der. Tas imot med takk. Kan det være fint å se på de verdigrunnlagene dere jobber ut etter på skolene rundt omkring? Hva er det noe som burde vært med som kan være overordnet for flere? Ja? Du må ha mikrofon først. Ja, akkurat. Ja, nå har jeg jo skjønt at dette nødvendigvis ikke skal gjelde for våre utdanninger på NKI som per dags dato, men jeg tenker at verdigrunnlaget bør også ha mer internasjonalt preg. At vi skal jo som fagskole levere kompetanse til fremtidens kompetansebehov i arbeidslivet, og hva er det arbeidslivet nå skal prøve å løse, det er jo definert allerede i FN, at det er en del bærekraftsmål som står øverst på hele verdens agenda, og som skole så er det jo på en måte å i hvert fall henvise til at det er noen internasjonale verdigrunnlag som også bør være med i setting av preferansen. Ja. For å gjøre det. De har jo globale utfordringer som alle skal prøve å løse. Og at man bør sikte på at utdanninger, uansett om det er helse eller teknologi eller grønn eller hva det er, skal på et eller annet vis bidra til å hjelpe arbeidslivet til å løse dem. Og en ting er hva innholdet i utdanningene skal være, men i forhold til det står vel under faglig og pedagogisk forankring, at også dette med å tenke utveksling, internasjonalisering i forhold til selve utdanningsprogrammet. Da. Men hvis, veldig fint om du også, hvis du tenker deg noen spesifikke ting vi skal henvise til, så veldig fint om du får det med i høringsutkast. Et godt innspill, synes jeg. Dette her med FNs bærekraftmål, det er jo noe som flere organisasjoner tar inn i sin vurdering når de lager eget verdigrunnlag, verdier og visjoner. Og de har jo et eget punkt som går på utdanning, så det er klart at det kan nok være greit at arbeidsgruppen også ser litt på det, om det er formuleringen der som man kan ta inn i et sånn verdigrunnlagsdokument som det ligger her. Ja, der er det bak der, kalenderen. Jeg tenker når jeg leste hoved, altså mitt avsnitt, da, det største avsnittet, det er der på en måte de fleste verdiene listes opp da, så er det veldig sånn forskjellig i hvor stor grad hvert enkelt av dem utdypes. Er det andre ting knyttet til det med verdigrunnlag? Nei. Ja. Du må ha mikrofonen, Gry. Jeg synes at det er veldig bra at det er delt i to, sånn at verdigrunnlaget kommer på en måte tydelig frem da, i dokumentet. Det er kanskje også viktig å nevne at man hadde en diskusjon på om dette her skulle være en sånn veileder til å skrive studieplaner, og hvor man da kom frem til at det skulle det ikke være. For det finnes på mange andre fora som NOKUT og så videre. Nei, vi har jo jobbet mye med det å finne ut hva er dette dokumentet? Hva er det vi vil bruke det til? Og hva er det vi mangler? Altså, for vi har jo mye allerede. Så at det er noe som kan være med å samle fagskolesektoren, og kanskje bredere enn bare helse, oppvekst og tekniske fag og maritime.
de grønne fagene, det er også spennende å kunne få med de. Mm. Ja, så kan du liksom innledning av formål og verdigrunnlaget er på en måte liksom en sånn en del, og så går vi mer over på kanskje det som blir mer konkret i forhold til utøvelsen da. Og da er det dette med samarbeid. I den første innspillsrunden så trakk vi fram et begrep som trepartssamarbeid, men fikk litt innspill på at det kanskje er viktigere bare å snakke om samarbeid, så ikke det blir noe forvirring her. Men det er jo, vi ser for oss at det er hovedsakelig da, tre parter som jobber sammen, og at fagskole er arbeidslivets skole. Ja. Så vi har på en måte fått fram en sånn en figur da, og jeg vet ikke om dere har noe innspill på om det er fint å ha en figur med, om den gir dokumentet noe mer ved å være der. Er den lett å forstå? Kan den misforstås? Mm. Får vi fram det sentrale med den? Og arbeidslivets skole kan vi også gjerne få kommentarer på. Vi har brukt det i dokumentet. Mm. For det er ikke tilfeldig at vi satt fagskolen på toppen. For vi tenker at den bæres av studentene og arbeidslivet, og faller liksom en bort, så ser vi for at da faller jo fagskolen også litt. Den er jo sin... Ja? Et lite spørsmål vi sitter og snakker om, det er at det er høyere yrkesfaglig utdanning og fagskolen, altså de to begrepene, veksles underveis, så er det bevisst at dere skriver fagskole her, og ikke, er det plassen som gjør at dere skriver fagskole og ikke høyere yrkesfaglig utdanning her? Vi diskuterte vel det og fant ut at det var enklest og mer i øynefallende med bare fagskolen, arbeidsliv og studenter, tre enkle ord da. Mener du vi burde hatt hele tittelen på utdanningen? Ja, vi snakket om det. Ja. Mm. Nei, for vi har prøvd å, der vi ser det er naturlig, å skrive høyere yrkesfaglig utdanning. For vi synes det, men noen ganger så snakker man jo selve om fagskolen som institusjon, eller mer. Så det er kanskje der vi har, og at det var kanskje mer det vi tenkte her, enn nødvendigvis bare utdanningen. Ja. Sture? Jeg bare tenker litt, når vi snakker om samarbeid, arbeidsliv, studenter og fagskole, så er dette kompetansebehovsutvalget har jo levert en del innstilling, og spørsmålet er om det er formuleringer der som, eller signaler der som man kanskje bør ta inn. Det er i hvert fall et tips kanskje at man kikker litt på det som kompetansebehovsutvalget har utarbeidet, om det kan være noe ting der som man kan ta inn i, akkurat på dette punktet, det samarbeid, arbeidsliv, studenter og fagskole. Men tenk på du som var fra grønne fag bakerst der. Det å tenke arbeidsliv, studenter, fagskole, er det er også det som, det er sånn dere også jobber? Det er kanskje farlig å si, men grønne fagskoler er det enda viktigere med næringslivet. Ja. Fordi det er næringslivet som både er de vi utdanner og de som underviser, og de som er en del av det. Mm. Så ja. Uten næringskontakt, ingen fagskole, er det litt sånn. Mm. Mm. Ja. Da kan du ta neste. Mm. Så har vi da litt om samarbeid med arbeidslivet, og så samarbeid med studentene, og så det knyttet til fagskole til slutt. For vi synes også det er viktig å signalisere i dette dokumentet at det var en grunn til at ikke vi puttet oss selv først. At vi tok fagskolen, og så studentene, de er i midten, de... ja, så det... Og her snakker vi mye om vi skulle ha med fagråd, fagdager, og være så spesifikke karrieredager og prosjekter med arbeidslivstilknytning. Så kom gjerne med innspill der. Det er liksom en balansegang. Hvor detaljert skal man bli? Hvor konkret skal man bli? Samtidig som ikke det skal bare bli helt udefinert vart. Ja. Og her har vi prøvd å fatte det i korthet. Da. Ja.
bare ta videre. Ja, da det vel egentlig enda en side. Ja, her ser vi enda flere underoverskrifter. Du kan ta neste. Neste. Der kom den igjen, den var litt bare hengt seg litt opp. Dette med studentdemokrati, altså man, og det jo også forankret i lovverket. Altså, men vi har på en måte, det var et sterkt ønske fra studenten også å få løftet dette fram, for å synliggjøre det. Og vi har også trukket inn da ONF. Man kan jo også vurdere, altså, for at det er jo den organisasjonen som er for fagskolestudenter. Ja. Så jeg vet ikke om dere har noe innspill på i forhold til dette, hvor konkret skal vi være her, ja, foran der. Ja, hei. Nå har vi også lest det gamle dokumentet, da, så jeg driver og ser litt på de kommentarene vi har der. Men i de gamle dokumentet så skriver dere i hvert fall at studenter skal være med i alle fora. Noe vi tenker kanskje kan være vanskelig å få til, og kanskje bør alle bli erstattet med relevante fora. Det er jo ikke nødvendigvis sånn at alle beslutninger, at studenter skal være involvert i alle beslutninger. Så det er i hvert fall et innspill at det kan diskuteres om man bør ha relevante, så kan man. Så er det jo noe som er lovregulert der de skal være, og så kan det være ulike arenaer på skolen som man ønsker å involvere dem. En annen ting er jo det at med studentdemokrati er jo veldig viktig, men også vanskelig kanskje å få til, særlig hvis man har veldig mange nettstudenter. Går det an til å løfte en diskusjon her, hvorvidt at man kan få studiepoeng hvis man er med i studentdemokratiet? Jeg kikker litt til studentrepresentanten her nå, men jeg ser som Thea er jo her. Victor, han gikk... Jo, der har du bare flyttet plass. Har dere noe dere ønsker å kommentere i forhold til det? Ja, for å svare på relevante fora, så tenker jo vi i ONF da, i hvert fall at de fleste forum i forbindelse med fagskolen er relevante at studentene er representert i. Og jeg tenker vi skal hige etter det, og det er vel det som er tanken her da. Det er jo ikke det er ikke noe man skal gjøre, men det er noe vi skal hige etter, at vi skal være, studentene skal være representert. Det andre du spurte på, det var studiepoeng. Det vet jeg ikke om vi kan gjøre så mye med her, men det er selvsagt ønskelig at man i hvert fall skal få en anerkjennelse for det på vitnemålet, for eksempel. Da. At man har deltatt i studentdemokratiet på skolen. Men der tror jeg også skolene har litt frihet til å sette en merknad på vitnemålet, for eksempel. Det er veldig fint at dere som driver med nettstudier kommer med konkrete innspill. For nå har vi hatt Kaja, hun er vant til å jobbe med nettbaserte utdanninger, men ellers så er vi er på stedbaserte, og det er også Harald. For det vi ønsker at uansett hva slags organisering man har, at dette dokumentet skal kunne gjelde da. Ja, da kan du, tror jeg, ta videre. Så er det dette da, som er på en måte det vi driver med, kanskje i det daglige. Og vi kan gjerne utvide dette, det kan være på litt mer en side. Så hvis dere har liksom, ja, hva skal jeg si, overordnet generelle pedagogiske prinsipper som man tenker kan gjelde både for helse- og oppvekstfag og tekniske fag, maritime fag, eventuelt grønne fag, så er det veldig fint. Vi var her opptatt av at vi har voksne studenter. Vi var opptatt av dette med vurdering, at man må tenke, følge med i tiden her, i forhold til både vurdering for læring og som læring, men her må det jo også være handlingsrom og litt, ja, ut fra hva slags type utdanning, hva slags type virksomhet.
Altså, at det kan være førende for de mer fagspesifikke planene. Men det er ikke sammenhengen der. Gry hadde hånda. Det er kanskje en bagatell, men jeg tenker på at dette dokumentet skal jo vare en stund. Sånn at Erasmus Plus bør byttes ut med noe annet, for det prosjektet er jo over i 2020. Sånn at da vil det hete noe annet, og da vil jo allerede være behov for å rette litt på det. Ja. Så den, man tar med seg det at man kaller det kanskje internasjonalt arbeid. Eller, ja. Veldig godt innspill, Gry, og for vi håper at det skal kunne vare noen år. Jeg bare tenkte på at det som jeg sa helt i begynnelsen om realkompetansevurdering og jeg glemte hva jeg sa. Tilpasning eller universell læring og studieteknikk, ja. At det ville vært liksom relevant å putte inn her et sted. Så klart, hvis de som nå skal i gang med de fagspesifikke planene, hvis de tenkte at de fikk en ferdig oppskrift fra oss, så må vi jo skuffe dem. Det får de ikke. Så det er jo også et større arbeid som må legges ned der, og som jeg også tenker at de må snakke sammen på tvers av gruppene. Ja. For vi har ikke, i hvert fall den generelle planen som var på helse og oppvekst tidligere, der sto det jo at man skulle veldig detaljert hvordan man skulle legge opp utdanningene. Ja. Hei, jeg er også fra Medlearn. Jeg har bala litt når jeg fikk dette dokumentet med å plassere det litt sånn, hvor ligger dette her? Det er ikke før, altså det er på en måte, det er ikke lovpålagt, ikke sant? Og så har jeg da sett på titlen. Og for meg så er det viktig å skille fagskoler og høyere yrkesfaglig utdanning. For dette her tenker jeg at dette er jo fagskolens identitet. Men så er det, for du sier jo liksom ikke at det er veiledende bachelorutdanninger. Altså så man går rett til hva vi tilbyr. Så for meg så er det litt viktig å kalle dette her altså fagskolens, en oppsummering av fagskole med veiledning om yrkesfaglig, altså høyere yrkesfaglig, et eller annet sånt da. Jeg vet ikke om folk er med meg på det, men i hvert fall hvor, for det er veldig, veldig ålrett, så det er veldig, men da må man lese det med det blikket for øye, at her får man en innføring i fagskolens egenart, og hvilke, hva som må være på plass. I forhold til annen høyere utdanning, så er jo det et sånn type dokument i en forskrift, men det er det ikke, på noen tidspunkt så er ikke det aktuelt sånn jeg har forstått det, eller vi har forstått det. Men det er jo kanskje, jeg vet ikke om dere har lyst til å si noe om det? Om det er bakgrunnen for det, eller om det er noe om man tenker at sånn vil det alltid være, eller? Fint. Ja, jeg representerer jo da Sykepleierforbundet, og vi holder jo på, eller har gjort nettopp et arbeid med å lage forskrift for bachelorutdanningen i sykepleie, og nå holder vi på med forskrift for de videre masterutdanningene i sykepleie. Og det vi, et begrep vi har inn der, det er sluttkompetansebeskrivelser, et veldig enkelt ord. Og det er det ikke noe om her som jeg ser nå når jeg har fått sett gjennom det nyeste dokumentet. Er det diskutert? For innenfor fagskolen så kaller vi det jo overordnet læringsutbyttebeskrivelser, altså det som skal si noe om hva du skal kunne når du er ferdig. Og det, og det vil komme i de fagspesifikke, så vil nivået under, men selvfølgelig begrepet kunne vært trukket inn her. Kanskje om det skulle være i den type begrepslista, eller om det skal være inne i selve dokumentet. Men jeg håper dere noterer der dere sitter. Ja, ser og gjør det. Så. Er det en til? Ja, jeg er lurt. Nå prøver jeg å summere hva som står der i forhold til det som står her. Men det ene er jo litt grann i forhold til nettpedagogikk, eller fremtidig digital pedagogikk, om man skal skrive litt grann om det. Og så er det litt der med skal de som går på fagskole, skal de være ekstra
forberedt på å starte egen virksomhet? Skal man ha noe sånn generelt i forhold til entreprenørskap, oppstart, som skal være det som skal skille fagskole litt fra bachelorutdanninger, for eksempel? Det her med krav til de faglige i forhold til, det er en ting hva de har når de blir rekruttert inn som ansatt, at du skal ha relevant erfaring og sånn. Men kanskje man skal i en fagskole være klar over at hvis du er fagansatt der, så er du forpliktet til å ha bransjekontakt, delta i forskjellige forhold. Altså det på en måte blir løftet fram at den kontaktflaten mellom fagskolen og arbeidslivet, det går ikke bare på at arbeidslivet skal inn og ha gjesteforelesning eller at man skal ha en case. Det går også på at faglige ansatte skal ut i næringslivet og ha noen samtaler med dem. Hva er utfordringen? Hvordan kompetanse trenger dere? Være på de typer arenaer. For det jeg opplever, uansett, jeg har både erfaring fra høyskole og fagskole, og det er ofte veldig personavhengig hvor mye man har kontakt og nettverk med bransjen sin, og at det kanskje bør løftes litt opp som et fagområde. Vi har jo tatt det med en del om det. Jeg vet ikke om Arvid, har du lyst til å si noe på det? Du må ha mikrofonen bare. Jeg har to spørsmål til, så vi kan ta i samme. Skal du ta de først? Ja, vi kan bare ta det. Andre er om vi skal nevne noe om alumni, samarbeid med alumni som en del av det næringslivet. Ja. Og tidligere studenter, de går jo inn i. Og så er det de her, jeg vet ikke om dere har fjernet de her fokusområdene. For det står det 10 av 10 der. Det var i hvert fall ramset opp en del fokusområder. Vi har tatt et utvalg av dem, sånn som det stod, og noen av dem var også nevnt tidligere i dokumentet, så vi har passet på at bare det skal være nevnt én gang. Da. Ja. Så må vi også hele tiden tenke helse, oppvekst, tekniske fag, sånn at det må være noe som gjelder for begge to. Da. Bare en siste kommentar på det i forhold til litt det internasjonale løftet. Altså, OECD har jo definert mye som går på kompetanse og 21st century skills, som gjelder både for helse og teknologi og all over fjøla. Sånn at når det gjelder fokusområder, at man kanskje ser litt til det. Ser til dem, ja. Fint. Husker du spørsmålet, Arvid, nå? Kan du repetere det? Det var entreprenørskap, var det ikke det? De som jobber på fagskolen, om de også skal ha en fot i arbeidslivet, eller om de skal, hvilken tilknytning for å helt til holde seg faglig oppdatert. Da. Ja, Arvid fra LO. Vi har hatt lange diskusjoner om det du tar opp, det er et viktig innspill. Det som er diskutert er litt det sluttkompetanse eller inngangskompetanse og sånn. Nå er jo utfordringen på fagskolen at de får ikke lov til å lære all den kompetansen de vil. De må jo redusere omfanget, for det er at du ikke passer inn i NKR-6-nivå. Du må ned på 5, 2 og 1. Så det er diskusjon om hva som skal inn og ut. Da. Det er alltid diskusjon om hva som skal inn og ut i fag. Men jeg synes det er veldig godt innspill som vil ta med oss videre. Og det med fagskolelærere som kan gå ut litt mer i arbeidslivet. Det er et viktig poeng som vi tar med oss. Jeg vil ellers si til det med høyere yrkesfaglig utdanning at det veldig mange av de utdanningene i Norge, altså kanskje, jeg vet ikke, sykepleien er kanskje et unntak, men en del utdanninger i Norge har ikke hatt noen forskrifter. De har bare utviklet sin egen art. Og så etter hvert har det kanskje blitt mer forskriftsbasert og sånn. Så det er mange utdanninger i Norge som ikke er forskriftsbasert, men som har styrings- og retningslinjer som en egen art som du snakket om. Da. Så det er ikke alt. Vi har hatt lange diskusjoner om titlen og status på det dokumentet. Da. Det er jo ikke noe lovpålagt, som du sa. Men som jeg tenker at det er en forsøk på å beskrive en egenart. Ja. Om det skal bli en forskrift på sikt, det er jo en diskusjon. Og det er ulike fag man snakker om også. Jeg vet ikke hvem av dere bare, som var først. Nei, for jeg tenker det er noe som vi har snakket om også, det med altså, hva slags status har dette dokumentet. Ja. Og det er jo to ting som på en måte sier noe om status her. Og det er i kapittel 1 og kapittel 2. Altså i kapittel 2, kapittel 1 åpner med veiledende plan, og så står det tredje siste setningen, anbefalingene i denne planen er ikke rettslig bindende. Jeg tenker det er en veldig viktig setning som jeg gjerne skulle ha hatt øverst i det avsnittet for å bare antyde statusen på det dokumentet da.
Og så er det, det i kapittel 2, det siste avsnittet, som handler da om lov om høyere yrkesfaglig utdanning. Der bruker de også, altså lovens formål er. Men det er jo noe annet enn en utdannings, altså høyere utdanningsformål. Sånn at jeg savner en sånn, hva slags, en sånn tråd til hvorfor er det avsnittet, siste avsnittet tatt med her? Hva er det som knytter det til formålet med utdanningen og dette dokumentet som helhet? Jeg savner noe sånn... Ja. Tenker du at det siste kunne det står litt løsrevet. Ja. Ja, det står løsrevet, rett og slett, sånn som jeg leste da. Ja. Ja. Og det første du nevnte på, det var vel noe av det siste vi flyttet ned da, så det var den sto høyere opp. Ja, vi diskuterte litt at ikke... Det blir litt borte når det står helt på slutten, og jeg tenker det er kjempeviktig. At når vi startet med at det er ikke rettslig bindende, så ok, hvorfor leser det da? Så vi flyttet det ned, men vi skal diskutere det. Det var for å lokke folk til å lese litt lenger. Da er det deg. Jeg vil bare ta fram to punkt som kom litt fra meg på første rad. Vi er tydelig enige om mange ting. Det ene er en veldig, veldig sterk oppfordring til dere om nettpedagogikk. Vi har nylig nå fått godkjent to nye studieprogram og jobbet iherdig med studieplan mot NOKUT. De har jo nå fått sitt eget nettpanel. Hele den revisjonen og frem og tilbake prosessen handlet om nett. Og dette her er kanskje litt gammeldags. I forhold til de føringene som kommer da, med den nettpedagogiske forståelsen for fagskoleutdanninger, som NOKUT i hvert fall har vært veldig tydelige, eller som vi har opplevd NOKUT veldig tydelige på. Så jeg tenker, selvfølgelig vil det jo ikke gjelde på alle plattformer og i alle mulige fora, men det er i hvert fall viktig at dere tar med dere det da, i den faglige og pedagogiske biten, og ser litt på hvilke føringer og retningslinjer NOKUT har, om det bare var fordi vi har laget de studiene, eller om det er generelt, det vet jeg jo ikke, men ja, sterk oppfordring for fremtiden. Vi tar imot. Og så det andre er verdigrunnlaget og fokusområdet. Det tok også litt tid før jeg fant rett dokument, og der så jeg at de fokusområdene var borte, og jeg synes egentlig de var veldig fine. Og de er jo, altså de som sto i det dokumentet på 19 sider, og det er jo også veldig i tråd med fagfornyelsen. Og det som står her på verdigrunnlaget handler jo bare om en av de, som er demokrati og medborgerskap, så vidt jeg klarte å skumme meg gjennom, og mangler da helse- og livsmestring og bærekraftig utvikling, som også er to veldig, veldig sentrale pilarer. Bærekraftig utvikling er med. Det er det, ja. Fint. Men i hvert fall det å på en måte få fram at man er i tråd med den helhetlige utdanningsplattformen, da, som også relateres til FNs bærekraftsmål. Det tror jeg er viktig å få fram. Når den oppramsingen av de fokusområdene var i det første dokumentet, så var det egentlig bare for at det var ikke ferdig bearbeidet. Så, men vi tenkte vi tar de med, og så kan vi høre hva folk sier. Og så har vi tatt bort noen, og så har vi skrevet litt mer utdypende om noen andre. Men de kan at de dukker opp litt ulike steder i dokumentet. Så, men dere kom gjerne med hvis det er andre fokusområder, og for vi ønsker jo, vi har jo sett også på dette med den overordnede delen på fagfornyelsen, men samtidig så har vi jo hatt et sterkt ønske om å lage noe eget, at ja, det skal jo være en videreføring, men også noe nytt, noe mer. Men det var viktig for oss at vi var litt i tråd med fagfornyelsen, sånn at studentene kan kjenne igjen noe av det de har vært igjennom før. Og det er ikke noe mål at vi må ha det på 10 sider. Vi kan lage det litt lenger. Men det var det vi kjente for at vi hadde med nå. Og så ville vi ha innspill på mer. Og vi ønsker absolutt å være moderne, apropos det. At vi er litt gammeldags, så vi skal absolutt se på det. Jeg tenker litt på, som for så vidt også har vært nevnt her, hvem er dette dokumentet for? Det har jo vist til generell overordnet del for innenfor videregående opplæring, grunnskole og så videre. Jeg synes kanskje at vi må på en måte få et dokument som ikke blir lagt bort i skuff. Vi må på en måte ha et dokument som
Kanskje det blir litt sånn traurig, i hvert fall sånn som det nå ligger fremme med bare tekst. Kanskje vi bør ha noen illustrasjoner, at vi prøver å få et dokument som, gjør det mer lesbart og, brukt. For dette skal jo være noe, så lenge noen overordnede føringer som da folk skal kunne gå inn som kanskje ikke kjenner fagskolen eller høyere yrkesfaglig utdanning så godt. Les litt, hva er det faktisk? Hva er fagskolen eller høyere yrkesfaglig utdanning? Så at vi på en måte får et lesbart dokument som, ligger oppe på, pulten til, folk flest, og som er lett tilgjengelig og lett å lese også. Vi har snakket litt om det at det også, dere har jo sikkert lang erfaring innen fagskolesektoren, men også det å kunne gi dette dokumentet til nyansatte, for å se, la dem lese gjennom og se, får du nå en forståelse av hva fagskolen handler om? Er det noe mer du trenger for å få den forståelsen? Så det hadde vi satt pris på andre også. Ikke bare dere som er erfarne, men også gi det til de som er nye. Og dere kan selvfølgelig også be noen studenter lese gjennom, eller be samarbeidspartnere i arbeidslivet å lese gjennom. Det ville også være veldig nyttig. Vi har ikke fått noen spørsmål eksternt, Sture, gjennom den mailen. Nei. Jeg heter Hilde Merete Støen og er fra Fagskolen Innlandet. Jeg tenker mange ganger at det er problematisk for folk utenfor fagskolen å se hvor er fagskolens plass. Og vi hører ofte at vi blir sammenlignet med lærlingutdanninger og fagbrev, og de klarer ikke å skille og plassere oss riktig. Derfor synes jeg det var veldig bra det som Sture sa nå, om å få plassert oss ordentlig på kartet en tegning som viser hvor er fagskolens plass i utdanningssystemet, og som kan vise en tydelig karrierevei etter videregående opplæring, utdanning. Så jeg stiller også et lite spørsmål til, ja, hva skal planen brukes til? Hvem er den til for? Han må jo gi dem et godt redskap, dem som skal lese den. Ikke være et sånt veldig generelt dokument, men det må si noe tydelig om fagskolen, eller den høyere yrkesfaglige utdanningen. Jeg synes nok det er et mer moderne uttrykk. Ja, Ketil Solbakke fra Fagskolen i Østfold. Når jeg leste dokumentet, så tenkte jeg at det her er en oppsummering om hvordan fagskoleverdenen er i dag. Men hvor vil vi videre? Og hvilke utfordringer har vi foran oss? Det savner jeg kanskje litt om her. Det har vært mange fine innspill som har kommet fra kollegaer rundt meg her nå. Det har vært nevnt blant annet det med fleksibilitet i utdanningsløpet. Vi har et stort, jeg får si, press på oss til å dekke etterspørselen fra yrkessektorene når det gjelder korte etter- og videreutdanningsløp. Er fagskolen strukturert for å greie å dekke den etterspørselen? Burde det stått noe om det? Det har vært nevnt FNs bærekraftsmål. Det ser vi at politikerne bruker som sin bibel i disse tider. Burde kanskje hatt noe med det også, at vi er inne om det. Men altså, er dette her tenkt som en strikkoppskrift for de som ønsker å etablere fagskole, eller skal det også være et dokument for vi som driver fagskole og ønsker å bli bedre og tenke videre? Den har jeg litt problemer med å se. Det er vel egentlig ønskelig med begge deler. Ja. Så det er derfor, og nå kanskje vi har laget en basis, og så med innspill av deres nå, så kan vi på en måte få løftet det høyere. Arvid bak der. Det har vi hatt heftige diskusjoner om i grupper. Jeg er en av de som mente at vi skulle ha litt mer sånn perspektiv fremover, så
var det noen som mente at vi måtte ha det sånn som det var i dag, så vi ble ikke helt enige, og det endte sånn som det ble. For det er mange ting som endres nå, eller er det debatt, så jeg er helt enig, men jeg vil bare si det. Ja, vi har virkelig hatt gode diskusjoner. Og en hovedutfordring er jo forholdet mellom å drive en utdanning over tid og det å drive bare kursvirksomhet. For fagskolen kan jo lett bare bli rene senter som driver kurs. Så det, i det spenningsfeltet der... Ja, vi gjør jo det i dag. Ja. Men hvor langt skal du gå? Det har vi snakket litt om. Mm. Ja. Veldig flott at så mange har hivet seg på. Og det virker ikke som du synes det var noe farlig. Så hvis det er flere som ønsker å si noe, så er det bare å ta ordet. Kan vi få noen flere kommentarer kanskje på fremtidens fagskole? Er det noen flere tanker på det? Ja. Sanne fra Fagskolen Kristiania Nettstudier. Jeg kommer meg litt på dette her med fremtidsblikk da, på fagskolene i Norge. Dette med hva tenker vi om veien videre etter fagskolen, etter at studentene har tatt en utdanning på fagskole? Har vi noen tanker om hva etter det? Hva tilbyr vi studentene våre etter endt utdanning på en fagskole? Og ikke minst dette med innpass, videreutdanning. For ofte får vi veldig mye spørsmål på dette. Nå er jeg ferdig med, la oss si, studier barn med særskilte behov, og jeg ønsker å gå videre, hva kan jeg gjøre nå? Mm. Så har vi på en måte ikke noen tydelige retningslinjer for dette. Og så hva svarer man studentene? Ja, hvor langt har man kommet i denne prosessen da, på dette med fremtid, og hva tilbyr vi etter fagskolen? Ja. Jeg vet ikke om fagskolerådet har lyst til å svare på det. Godt spørsmål. Arvid var så vidt innom plassering av høyere yrkesfaglig utdanning i NKR. Det jobber jo Nasjonal Fagskoleråd med nå. Har et arbeidsutvalg da, som jobber med å se på mulighetene for å plassere høyere yrkesfaglig utdanning på nivå 6. På linje med bachelor. Det er jo også en diskusjon, kan vi ikke underslå, Arvid, at det er en diskusjon knyttet til skal man etablere et binært system, det vil si et yrkesfaglig utdanningsløp parallelt med høyere yrkesfaglig utdanning, eller parallelt med høyere utdanning innenfor UH-sektoren, altså med en form for yrkesbachelor, yrkesmaster, yrkes-PhD, eller mulighetene for å gå den veien. Det er jo noe man finner i Mellom-Europa i veldig mange land, der også yrkesfaget er veldig høyt ansett. Så det pågår et arbeid på det området. Vi er vel ikke kommet så veldig langt at vi kan kanskje ta det inn her, men en ambisjon har vi om å komme dit igjen. Men jeg synes at det har kommet veldig mange gode innspill på å løfte blikket litt, og se litt fremover. Og FNs bærekraftmål er jo nevnt her. Vi har kompetansereformen som også gir noen føringer. Ketil var inne på dette her med etterspørselen etter kortere tilbud, utdanningstilbud, og det har jo for så vidt en del utvalg, nasjonale utvalg, nå åpnet for, og ta bort en 30 studiepoengs nedre grense for det man kan kalle for høyere yrkesfaglig utdanning, for å kunne tilby opplæring da for arbeids- og næringsliv. Så det skjer veldig mye innenfor her, og som sagt, FNs bærekraftmål har vært nevnt. Vi har snakket om mye nettpedagogikk som kanskje også bør tas inn. Så kanskje bør vi løfte blikket litt i dette her som da skal være et dokument som skal holde seg noen år før at man reviderer. Så det får være en viktig innspill for de som sitter og jobber med det og styringsgrupper i arbeidet fremover. Men jeg kunne ha tenkt meg være litt sånn småfredig og utfordre også disse lederne for de nasjonale fagrådene som da
sett tett på, der de samhandler både med offentlige og private studietilbudere og får litt innspill der. Så jeg vil utfordre Ola litt i første omgang. Ja. Ble det? Der er det. Jeg kan reise med Ola Småkassin, leder av Nasjonalt Fagråd for Teknisk Fagskoleutdanninger. Vi har fått nytt navn, så man må tenke når jeg sier det. Jeg har jo ivret veldig for denne her nye, som jeg kaller fortsatt generell del, men som ikke er det lenger. Og viktigheten av det, og det har kommet masse bra innspill her. Nå har jeg prøvd å holde, vært litt stille for å ikke si for mye, for jeg var veldig aktiv kanskje i starten her med å komme i gang med det, og ikke nå legge for mange føringer på det. Men jeg synes jo det har gjort en kjempejobb her egentlig, med å få til et veldig godt dokument som sier noe om skolen. Vi har fått både forskrift og lov som regulerer mye av det som vi hadde oppe i et sånt dokument tidligere, og som ble da veldig uhensiktsmessig for skolen å bruke. Og som leder på en fagskole på Østlandet, så trenger vi et sånt dokument, ikke bare for nye ansatte og studenter og sånn, men kanskje også for de som er ansatt, at vi av og til kikker litt på dette her. Jeg tror dette blir et dokument, jeg håper det blir et dokument som alle kan bruke, ikke bare teknisk og helse- og oppvekstfag, men også grønne fag og maritime fag, som også vi har på vår skole. Jeg ser ikke noe i veien for at ikke det kan brukes. Så dette blir et veldig viktig dokument sånn sett, men det sier kanskje ikke så veldig mye sånn førende ellers. Det ble nevnt litt, som jeg la merke til, entreprenørskap her, og det er viktig kanskje innenfor noen fagområder. Tekniske fag er jo sånn typisk, og kanskje grønne fag, og kunst og håndverk og sånn, men på helsefag som utdanner mange til enten offentlig sektor eller til private institusjoner, så blir det kanskje ikke i samme grad. Så hvis vi skal, og på maritime fag, så skal de i hvert fall ikke drive som redere, men det kan vel formuleres på en eller annen måte, sånn at vi tar høyde for at entreprenørskap der det er viktig og passer, at det er en viktig del av utdanningen. For det er veldig viktig, vi ser jo at veldig mange starter egne bedrifter eller blir ledere i de bedriftene de skal til. Så hvis det går an å få med sånne ting, så er det viktig. Og det er, innenfor noen områder, så er jo fagskolen også en lederskole. Ja, jeg tror, ja, så synes jeg det er viktig at det blir sendt inn disse her høringsforslagene, så dere har noe å jobbe med. Ikke for at dere skal jobbe, men at vi skal få et best mulig dokument. For det har kommet veldig mange bra innspill her, som passer veldig godt inn i et sånt dokument. Ja. Gry, da får du stafettpinnen videre. Jeg har sagt litt underveis også, og jeg var vel også en av de som da var... Jeg var vel også en av de som var pådrivere til å enten fjerne nasjonal del, altså den generelle delen, eller revidere den. Jeg synes at vi er på vei mot et veldig bra dokument, men jeg tror også at det gjenstår noe for at det skal bli på en måte brukbart for alle, både nye og for oss som har vært i fagskolen i mange, mange år, og som henger litt på det gamle. Jeg er veldig glad for at den ikke er en oppskrift, ikke er en strikkeoppskrift, for at sånn skal vi gjøre det, men at det gir noen muligheter som vi kan utvikle, og som ikke på en måte lager en stengsel for oss, sånn som kanskje den gamle delen gjorde, ved at den var veldig førende. Ja. Jeg tror hvis man får alle høringsinnspill og inn, det tror jeg er veldig nyttig. Fagrådene har jo gitt innspill tidligere, og kommer til å gjøre det igjen. Men jeg synes gruppa har gjort en veldig bra jobb.
Takk for det. Alf, du har utfordret deg til å si litt fra maritim siden. Ja, mitt navn er Alf Urland, leder for Nasjonalt utvalg for maritime fagskoler. Det som har vært på maritimt, det er jo en sertifikatsutdanning som er internasjonal. Altså vi har hatt IMO-konvensjonen SCCW og vært rendyrka, sett av vært sertifikat. Men nå ser vi også det som Ola sier, at her ligger dimensjoner på entreprenørskap, starte eget foretak og så videre, som gjør at en generell del har sin berettigelse innenfor maritim utdanning. Vi hadde Nina på besøk 6. februar på rektormøte og ga en grundig og fin presentasjon. Og responsen var jo positiv, nemlig at vi skal se, altså følge denne prosessen, og dette her er dokumentet som blir utviklet, og ha som målsetning å implementere det. Så vi regner med at hvis tidsplanen var april, så vidt jeg forstod, så skal de to fagrådene bestemme det, så vil det være naturlig at NUMF følger opp. Så det er, man kan si, jeg føler jeg har en observatørrolle her i dag. Det er veldig viktig med høringsinnspill fra dere. Er det noen flere som har noe på hjertet? Ja. Det var godt du ikke sendte ordet videre til grønne utdanninger, for jeg tør ikke å si noe konkret for oss, men jeg kan fortelle litt om hvordan utdanning ser ut for, i hvert fall for landbruksfag, da, hvilke endringer vi opplever, som henger veldig sammen med hva skal fagskolen være i fremtiden. Og det henger veldig mye sammen med at mange høyskoler har blitt og kommer nok til å bli universitet i forhold til landbruksutdanning. Og det gjør at næringen ser et enda sterkere behov for den yrkesfaglige utdanningen. Men da vil jeg også si, når vi snakker om nytenkning, at det nødvendigvis ikke er den tradisjonelle fagskoleutdanningen, som man kanskje har under helse, som er veldig, den er ikke låst, men som er på en måte ett fagområde, men som kanskje er den mer modulbaserte med tanke mot en bachelorgrad og et yrkesfaglig løp, som også kan da gå videre til en master på universitet og sektoren etterpå. Så en krysskobling, det har man jo også rundt i Europa, er også viktig i den sammenhengen. Men i forhold til dette dokumentet, så er det jo det å kanskje se helt dit, selv om det er en vei fram, og tørre å tenke fremtiden for fagskoleutdanninga. Det er mye som skjer på den fronten nå, og det er veldig, veldig viktig, i hvert fall for næringslivet i grønne sektorer, og det nikkes her, så det er fint. Da gjelder det nok oss alle. Og det er fint med et sånt føringsdokument også for oss, uavhengig av hvordan vi lander der. Jeg tror jo det er veldig lurt av fagskolesektoren å ha en kollektiv bevissthet til hva de skal tilføre som ikke høyskolesektoren gjør. For det som skjer, altså flere og flere høyskoler og universitet har jo også som et mandat og formål at vi skal forberede våre studenter til arbeidslivet etter eksamen, at de skal være forberedt på det. Og det, vi ser også fra nasjonalt hold at det er veldig mye mer krav til praksis, også på bachelor og høyere utdanning. Sånn at vi må på en måte passe oss litt, at det er ikke nødvendigvis sånn at fagskolen eier det arbeidslivsrelevansen og arbeidslivskoblinger her fra til evigheten. Vi må på en måte, vi må være gullstandarden på det, tenker jeg. Godt poeng. Camilla fra Fagskolen AF Norge. Nå har vi vært litt sånn høyt opp i mange svevende, sånn at, og jeg også er jeg ufattelig glad i å gå helt ned i sånne detaljnivå også. Det ligger vel litt sånn yrkesskade, tror jeg. For jeg synes, når vi først er oppe på side 10, da, så synes jeg det er
veldig mange ufattelig gode punkt på denne siden, uavhengig av hvor det skal stå og hvor det burde være og sånne ting. Så det er mange gode ting der. Og så kommer det setninger som er veldig relevante, og så kommer det setninger som jeg plutselig tenker at her er vi ufattelig spesifikke, og kanskje litt for spesifikke for mitt vedkommende, når det står setninger som ved å kartlegge studentens læreforutsetninger kan fagskolene tilby en egnet individuell, altså en egnet individuell tilrettelegging. Da er jeg egentlig mest litt sånn faglig nysgjerrig på hva er det man tenker når man sier disse tingene, og det er nok litt også, nå kommer jeg fra barnehavesektoren og har et litt sånn ambivalent forhold til ordet kartlegging i utgangspunktet, så litt sånn, hva er tanken bak kanskje akkurat sånne type setninger da, inn i et dokument som egentlig ikke skal være helt ned på det nivået, tenker jeg. Ja, du må ta fra meg denne, så slutter jeg aldri å prate. Nei, det handler om det å prøve å koble inn noen sånn pedagogiske prinsipper, da. Men det er også noe vi har diskutert og ikke er ferdig med tanke på detaljnivå, altså den der balansen hele tiden. Så veldig fint om man da, når man finner sånne setninger som man tenker, nei, her ble det for mye, så gi oss et signal om det. Noen ganger så, det er klart, når vi har lest dette mange ganger, så blir man nesten litt blind til slutt. Da var klokka 11:30, og da vi på midt i programmet, der er lagt inn en liten pause med lett servering ute. Og så, jeg tror vi bruker bare en 10 minutter, kanskje vi legger inn et kvarter til 11:45. Så samles vi her igjen og får noen sluttkommentarer og oppsummering, og ser da om det kanskje kommet inn noen spørsmål også fra de som har følt streaminga før vi avslutter. Så da tar vi en pause på et kvarter. Takk for oss.
Kan du få stå der da? Jeg blir litt nyst. Jeg er oppe. Men folk var ivrige til å diskutere. Det er bra. Der beklager å avbryte gode diskusjoner, men jeg tror vi da prøver å samle oss igjen, og så skal vi ha en kort oppsummering. Ja, så da har vi hatt noen sekretærer på siden her som har skrevet noen. Ja, så vi prøver å oppsummere med noen stikkord her, og så er det hyggelig om noen kommer med enda flere innspill. Det er viktig at vi plasserer fagskolen på kartet med bildet og gi den identitet i det dokumentet som kommer ut nå. Det ønsker dere, og det ser vi klart kan være fint. Nettpedagogikk er om og inn i større grad, og i den sammenhengen så er dokumentet, det kan det virke gammeldags. Vi skal ta oss sammen der. Hva var navnet ditt? Det bør bli enda tydeligere hva planen skal brukes til. Den skal være lesbar, men også at vi kan få noe ut av hva vi skal si, lettleselig, ikke bare lettleselig, men lesbar, og at de får noe ut av den i forhold til hva fagskolen er. Jeg tenker jeg også, dette må vi jo ta tilbake til gruppa og diskutere, ja. Men jeg tenker også at her vi kan diskutere litt med DIKU og Nasjonal Fagskoleråd om hvordan skal layouten på dette være? Altså, skal man kunne gå og klikke seg rett inn, eller skal det være, ja, jeg tenker at det er litt gammeldags at det er et PDF-dokument, ja. Så, men det er jo noe vi kan diskutere videre som ikke vi har brukt så mye tid på foreløpig. Nå har vi ikke systematisert notatene veldig, men jeg tror det skal gå bra da. Så, hva skal planen brukes til? Ja. Fagskolens betydning i det livslange løpet har vært nevnt. Kompetansevurdering og fritak, kanskje vi må se mer på det. Fleksibel tilrettelegging er veldig sentralt. Det har vært nevnt flere ganger det her med moduler og krysskoblinger, at vi må åpne veien videre for studentene, at de ser hva kan vi bruke de ulike modulene til, og skal de videre inn i yrkeslivet, eller kan vi gå videre oppover i systemet i utdanningen. Dette må bli tydeligere. Det var innspill som kom fra dere. Det ønskes mer inn om studieteknikk. På bakgrunn av at studentene kommer inn fra, med ulik nivå og ulik ballast. Så må vi se litt mer på FNs bærekraftmål og likens til fagfornyelsen. Og få med oss sentrale begrep derifra. Og likens ta med globale utfordringer i denne planen. Kompetansereformen. Den bør vi også gjøre oss kjent med. Se hva vi kan bruke der. Vi skal ta ut av dokumentet litt mer sånne spesifikke begrep. Erasmus skal tas ut, sånn at den kan gjøres litt mer generell tidsmessig sett. Kan brukes over tid. Entreprenørskap. Det gjelder for mange utdanninger, men trolig ikke for alle. Vi skal se litt på hvordan vi bruker det begrepet da, i planen. Det var også nevnt det her med at vi kan se på begrepslista. Kanskje vi kan ta inn flere ord der, forklare flere ord der som vi nå har forklart inn i teksten. Da vil vi få en mer lesbar tekst.
litt strammere linjer. Samarbeid med næringslivet, arbeidslivet, grønne fag, landbruk. La veldig vekt på det, at de kunne ikke greie seg uten det. Det var forutsetninger for å drive fagskolen. Og vi i gruppen har jo diskutert veldig mye akkurat hvordan vi skal få til den dynamikken med arbeidslivet. Sånn at det preger utdanninga og undervisninga i skolen. Den utfordringa er nok, vil alltid være der. Alt etter type utdanning. Men det er sentralt, og det må vi ha fokus på hele tida. Så ja, vi skal flytte opp ikke-rettslig bindende. Det var jeg som foreslo at det skulle ned. Tenkte ingen som orker å lese det, det er ikke så viktig, det dokumentet. Men vi skal være tydelige, det tydeligere på det i alle fall. Da. Ja. Kanskje du vil si noe om veien videre, for det var mange tydelige på at vi måtte prøve å se fremover i større grad. Mm. Og det synes jo noen av oss er litt vanskelig da, kanskje? For vi vet, vi kjenner ikke veien. Det er kanskje derfor vi har lagt oss på en sånn trygg grunn. Men nå får vi jo konkrete skriftlige innspill fra forhåpentligvis enda flere enn de som er her i dag. Og da må vi systematisere dem og se om vi kan se noen veier videre, hva som fremhever seg. Det var også noen som, det tror jeg ikke du sa, men dette med å se på hvem er lærerne, hvilken fagkompetanse, hvordan står de med en fot i arbeidslivet, en fot i skolen. Altså, ja, om vi kan klare å formulere noe på det. Mm. Ja, så var det vel sagt litt om studentdemokrati også. Hvor bindende kan vi gjøre det at studentene skal være med i alt, for ikke bestandig det passer for nettstudentene, men målet er jo der. Fullt studentdemokrati, men selvfølgelig. Men om man kunne ha inn et ord som relevant, alle relevante. Men fleksibel tilrettelegging er jo en del, et viktig begrep for fremtiden. Det er jo sentralt, må vi si. Men så sitter jeg også igjen med en følelse at dere synes at dokumentet er på rett vei. At vi har, for så vidt enige om det som ligger der, men at det må jobbes videre for å få det enda mer i tiden og fremtidsrettet. Men det er jo veldig bra at vi har fått i stand en dialog nå. Vi kjenner hverandre litt. Det er jo lettere for dere å ta kontakt, og lettere for oss å kanskje ta kontakt andre veien for å få avklart en del ting. Det tror jeg kan bli fruktbart. For vi kjenner veldig at vi sitter ikke på fasiten her, men vi skal prøve å formidle det dere gir innspill på. Vi var jo veldig usikre i begynnelsen hvilken vei vi skulle ta, hvilken retning dokumentet skulle få. Så ja. Det går bedre nå, litt bedre nå. Ja, og vi har hatt et veldig godt samarbeid i gruppa. Vi er 8 stykker som ikke kjente hverandre fra før, og som kommer fra ulike... Ja, det er ganske stor bredde da, både i erfaring og hvor man jobber og så videre. Men sammen så synes jeg vi har hatt et veldig godt samarbeid. Så vi er klare for å sluttføre. Er det noe vi har glemt av det som var sagt fra salen? Det kan hende at Harald og Kaja også har notert, eller Viktor og Arvid. Men vi er enige om at det er håp for fagskolen. Absolutt. Men veldig, veldig takk for alle innspill. Veldig, veldig nyttig. Hallo. Takk skal dere ha. Da var vi stort sett ved veis ende. Det har vært mange gode innspill her. Etter en litt sånn traurig start så løsnet det litt etter hvert, og det kom mange gode innspill.
De gruppelederne har jo oppsummert godt. Og det vi for så vidt er ute etter, det er vel et dokument som både beskriver dagens høyere yrkesfaglige utdanning, men også evne å se litt inn i fremtiden. Vi har vært inne på dette FNs bærekraftmål, kompetansereformen. Vi ser at det skjer veldig mye innenfor norsk utdanning. Det er en ny opplæringslov ute på høring. Lied-utvalget har nå ute på høring med innstilling i forhold til, eller høring på NOU i forhold til grunnskole eller, og videregående skole. Og det skjer veldig mye. Markussen-utvalget har også vært ute med sett. Så det skjer mye endring i utdannings-Norge. Og det er noe som også høyere yrkesfaglig utdanning og fagskolen må ta inn over seg. Så det å få med dette her, og det var også nevnt 21st Century Skills, som også er, legger litt føringer for å løfte blikket litt inn i fremtiden. Nettpedagogikk og så videre har vært nevnt. Så veldig mange ting som skjer i dagens samfunn, som vi kanskje også bør se om vi greier å få flette litt inn i dette dokumentet. Så det blir et dokument som kan bære seg og stå seg i noen år fremover. Nå er det jo ute på høring, dette dokumentet, og med høringsfrist 19. februar. Og så vi håper at det kommer mange gode skriftlige innspill, grunnlige, som gjør at arbeidsgrupper får lettere arbeid. Og så er det som nevnt at dette her skal være ferdigstilt innen utløp av mars. Og så er det da nasjonale fagrådene som da skal behandle dette dokumentet. Og som jeg nevnte da jeg startet i dagen, så vil vi jo starte et arbeid da med å se på de nasjonale fagplanene. Og der starter vi arbeid i begynnelsen av mars, og som skal det gå ut over i året. Og som sagt, det er 17 fagplaner som skal revideres. Og der regner jeg også at det blir høringsrunder, som det er viktig at dere deltar på, kommer med innspill på, sånn at det blir best mulig. Før jeg avslutter helt, hvis du legger på det, så vil jeg minne om en konferanse som Rådet for offentlige fagskoler arrangerer hvert år. I år arrangeres konferansen i Fredrikstad, og her et bilde av en del sentrale elementer i Fredrikstad. Og konferansen arrangeres da 5. og 6. mai, og vi inviterer både de private og offentlige fagskolene til dette her, og en del sentrale organisasjoner som vi jobber tett sammen med. Så hvis du tar det litt ned der, så får vi også se på datoen. Der er det bare, dette her er en teaser fra arrangøren i Fredrikstad, Ketil og Gry, som inviteres, som er sendt ut i dag, tror jeg, til de aller fleste, så håper at dere setter av datoen, og så vil det komme mer informasjon etter hvert i forhold til program og så videre. Ja. Er det noen som har noen avsluttende kommentarer eller spørsmål før vi runder av? Det var Ketil, ja. Litt innspill til det der med veien videre. Jeg var i Brussel i desember og snakket med en som jobber med yrkesfag og høyere yrkesfaglig utdanning innenfor EU. Og i EU så jobbes det ganske intenst nå med å få opp høyere yrkesfaglig utdanning helt opp til nivå 8. Schweiz er innført, Tyskland er nå på nivå 7, og det jobbes også innenfor andre land med å få til et eget løp for høyere yrkesfaglig utdanning. Og det hadde vært gøy om det kom på agenda også her i Norge, da. Vi vet jo det kommer nok, men gjerne et år eller to etter EU. Har vi tid til å vente på det? Ja, da, nei, du har rett i det, og kjenne påtroppende leder i Nasjonal Fagskoleråd, Arvid, så er det et tema som også blir brakt inn og diskutert i Nasjonal Fagskoleråd fremover. Vi har i første omgang hatt en arbeidsgruppe som vi jobber med for å få plassert fagskoleutdanning på nivå 6, som er oversendt til KD.
Også, men samtidig så har vi signalisert at vi ønsker etter hvert å se på mulighetene for et binært system eller et annet system som hever statusen da for yrkesfaglig utdanning. Så det kommer nok, Ketil, om litt. Men det er klart at det som ligger i EU og det som skjer i andre land er også viktig å se til for Norge. Vi har litt ulike system i Norden og mellom europeiske landene. Så vi kan nok med fordel skjæle litt til hva som skjer i mellom Europa. Men hvis det ikke var flere kommentarer da, så tror jeg vi sier takk og vel hjem.